Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan animere ved hjelp av JavaScript. Vi skal animere noen div-er, og måten vi gjør det på er at vi skal ha litt hjelp av et eksternt bibliotek som vi enkelt legger inn på samme måte som vi lenker inn eksterne CSS- og JavaScript-dokumenter. Jeg har begynt å lage et helt tomt dokument her, hvor jeg har lenka til med script-taggen en ekstern dokument hvor jeg har JavaScript-koden min, og så har jeg også et eksternt stilark. Jeg har laga en knapp som heter animer, som kjører en funksjon som heter animer når man trykker på knappen. Jeg har også en enkel div, og det er denne diven vi skal pynte litt på og etter hvert animere. Så foreløpig ser dokumentet ganske enkelt ut. Det ser slik ut, det er bare en knapp som foreløpig ikke gjør noe. Vi skal nå benytte oss av et eksternt bibliotek, og måten vi legger inn det på er på samme måte som vi legger inn en ekstern JavaScript-dokument. Så det gjør vi på den måten her, script med en kildeattribut som forteller hvor vi finner dette biblioteket. Når vi legger inn dette biblioteket fra GSAP, så får vi tilgang til en del nye kommandoer som gjør det veldig enkelt å animere. La oss først pynte litt på denne div-en som heter min div. Vi kan først skal vi se. Tar vi og lager litt CSS-kode for den. Vi kan si noe om at den skal ha en posisjon som er absolutt i forhold til nettlesevinduet. Og så kan vi si at den skal være 200 piksler fra venstre kant på nettlesevinduet. Så skal den være 200 piksler fra toppen av nettlesevinduet. Vi kan også si at denne div-en skal ha en bredde på 100 piksler, og så skal den ha en høyde på 100 piksler, sånn. Og så kan vi gi den en bakgrunnsfarge. Den kan være rød, på den måten her. Og så kan vi gi den en ramme, skal vi se. Border, slik. Og den ramma skal være 5 piksler tykk, den skal være heltrukken, solid, og den skal ha fargen sort, slik. Da har jeg laga litt utseende på denne her, så kan vi nå se hvordan denne div-en ser ut. Der har vi den. Og det vi skal gjøre nå er også animere den. Og da ser vi her at i HTML-dokumentet så har vi nå en knapp. Når vi trykker på den knappen så kjører vi en kode som heter animer. Og div-en vår heter min-div. Så da lager vi en funksjon som heter animer. Slik. Og så skriver vi koden vår her. Og det vi har tilgang til nå er noen kommandoer som vi ikke har tilgang til hvis vi ikke hadde inkludert dette ekstra biblioteket. Og den kommandoen vi skal bruke, den heter tweenmax. Og det er kommandoen for å animere en div. Den trenger noen parameter. For det første så kan vi skrive punktum to. Det betyr at vi skal animere fra der hvor diven er til et nytt sted. Og så må vi skrive noen parameter inne i parentesen her. Og det første parameteren vi må ha med, det er navnet på div-en, min div. Og da skriver vi den rett fram uten noe hashtag eller andre ting for den. Vi skriver bare navnet på id-en til div-en. Så må vi fortelle biblioteket hvor lenge animasjonen skal vare. Og da kan vi for eksempel skrive 2, og da betyr det at animasjonen skal vare i 2 sekunder. Og så trenger vi å gi den noen kommandoer på hva den skal gjøre.
Og her kan vi bruke vanlige CSS-kommandoer, stort sett. Det finnes lister på hva man skal gjøre. Vi kan for eksempel ta og rotere den, da skriver vi rotation, og så antall grader, 360 grader. Hvis vi nå lagrer nå, så har vi sagt at div-en, som heter min div, skal animeres over en tidsperiode på 2 sekunder, og vi skal rotere den 360 grader. Og da vil alt som er i denne CSS-fila følge med på denne animasjonen. Skal vi se. Vi starter programmet, og så trykker vi på animeringsknappen. Da ser vi at det nå roterer div-en vår rundt. Vi kan rotere andre veien, da kan vi sette et minustegn foran. Da ser vi at den roterer motsatt vei. Vi kan også slenge på flere parametre med å bare skille komma mellom. Vi kan skrive for eksempel x 200. Da betyr det at den skal flytte seg 200 piksler mot høyre. Hvis jeg skriver 100, så vil den flytte x-posisjonen 100 piksler mot høyre. Jeg kan også flytte den i y-retning. 100 nedover, slik, sånn. Da skal vi se hvordan dette ser ut. Da ser vi at det nå flytter den seg nedover. Så dette biblioteket er ganske enkelt å bruke. Vi kan også lage flere animasjoner etter hverandre. Vi kan skrive twinmax2. Og igjen så skal vi jobbe med min div. Og den skal vare i 2 sekunder. Igjen kan vi hive på litt flere parametre. Vi kan ta og rotere den igjen, men nå kan vi kanskje rotere den minus 360 grader tilbake. Vi kan flytte den oppover i minus 100. Vi kan prøve en kommando som heter scale. Vi skalerer den opp til dobbelt størrelse. Det som vi skal være litt obs på her er at disse to kommandoene i utgangspunktet kjøres samtidig. Og hvis vi ønsker at denne her skal kjøres etter at den første kommandoen er ferdig, så kan vi slenge på en kommando som heter delay, for eksempel 4 sekunder. Da vil det være sånn at den første linja her, den vil kjøre sin animasjon, som varer 2 sekunder. Og så vil den andre linja her, den vil nå vente i 4 sekunder. Så det betyr at den første animasjonen varer i 2 sekunder, så blir det en pause på 2 sekunder, og så vil den andre animasjonen kjøre. Der kan man bare prøve seg fram, og det finnes oversiktlige lister over hvilke kommandoer man kan bruke her. Så man bare fyller inn det man skal ønske. La oss se hvordan dette blir. Det var vår første introduksjon til animasjonsbiblioteket GSAP. Og her ser vi hvordan man med ganske enkle kommandoer kan animere div-er.